Jeg har noe jeg må si deg. Jeg går av med pensjon. Oi! Ja, dere vil ikke gjøre noe opptyren til, altså. Hva er det her for noe? Har du byttet lås? Ja, hvorfor i all verden gjorde du det? Ja, det er vel på grunn av at du ikke har gifta oss ennå, da. Kan du ikke bare gifte deg? Nei, nei, nei. Må du ikke finne på, Petter. Se på meg. Fri som en ful. Har du vært gift før? Ja. Men hva faen skal jeg si til Laila? Du sa vel ikke kjærlighet uten ærlighet, Petter? Cause he had a bad day. I said three! Petter! Det kan bli en lang! Det er snart om ful! Ja! Ja! Det er jo det du vil, Edgar. Her er faen til gjerrig-knark her, da! Pappa? Ja, gjerrig-knark er ikke noe banneord, da! Edgar også sings. Kutt ut da, Kari. Do you? No. I'm screwing cars. Screwing cars? No, I'm Italian.